Ebestreimur vann 2-1 av AP Kristi Himmel første. Til to AP i kjemre 8, Evrar Bleen legger AP 8 vid brottsparsket ta 20 minutter og lagt der. Men bara 20 minutter settene jaunar Alex José dos Santos for Ebestreim. Tjumnot for Leitlog skårer Gert Hansen vinnande målet for Ebestreim. Granna uppgör av Svengaskarde tap i 8-3 och NSU hittos. Stått för halvlek lägger Christian Högning Jakobsen NSU 8-1-0. Annar halvleikor bara 90 minutter gammal, tar Clement Olsen og et om Leisluna til 2-0. Christian Högning Jakobsen, som fylte 30 år hendet dagen, var velopplagtor, og 20 minutter inn i 17. halvleik slår han Syrien fastan, 3-0 til NSU. Uppsätter UEFR gjør seg klare handeldøyst mot FC Sorøy. Og fullfringar og velopplagter. Ta 20 minutter lagter, legger Kai Ennegar UEFA 8, 1-0. 20 minutter for Dystarlog slår Ninat Saric Syrien fastan, 2-0 til UEF. Vikingur kom vel fra början i Dystarlog mot B36. Fyra minutter lagter og Sami Jakobsen legger Vikinga 8-1-0. Et kvarter inn i 17. halvleik for Vikinga brottspark. Og der setter Sonny Olsen trygt i nettet. 2-0 for Viking. 20 minutter 17 minkar B36 om månen. Meinard Johansen sender Hjalkrum Elter av sted. Og han legger opp til målet som Høgni Esterøy skårer. Foar minutter 17 vilja B36-leikar nærhava brottspark. Men dommaren Rune Garbo sier nei. Flere mål kom ikke, Vikingur vinner 3-1. HP vann 1-0 opp i 1-4. Einasta mål i Dysten kommer ta 35 minutter og lagter. Går bølter inn i 16 meteren, og her Hendrik Rubbeksen mest akkurat 3 stig til HP.